God morgen. Da vi altså kommet til torsdag 26. mars. Vi kommer til dag 9 i disse veldig uformelle og fullstendig ambisjonsløse språknøtter. Her er det låg profesjonalitet. Det er en aldri så liten nerdefaktor, og det er en videoblogg for spesielt interesserte. Det er det ikke tvil om. Brynja, takk for et veldig godt innspill om at elefanten kanskje er det dyret vi skal satse på når det gjelder våken som. Kanskje vi skal si våken som en elefant. Vi har ikke så mange andre alternativ på norsk. Det er ikke noe uttrykk, så vidt jeg vet, som fanger dette opp på norsk. Jeg kjenner heller ikke et uttrykk på engelsk. I det gamle Israel så hadde du et tre de kalte for våketreet. Og det var mandeltreet, og det var kalt det fordi at det blomstret tidligere enn alle andre tre da. Eller løvet kom tidligere enn andre tre. Men det har vi ikke i Norge, så det har ikke fungert her. Du, nå skal du få et helt nytt uttrykk, som er en sammensmørning som jeg har lagt helt selv. Må ha lagt det helt selv. Men før jeg gir deg det, skal jeg bare si som en oppvarming. En veldig, veldig god vits, og den har jeg, tro det eller ei, også lagt selv. Det er faktisk en gåde. Hold deg fast. Dette blir episk. Ta godt tag i stolkarmen, for at nå kan du faktisk ende opp på gulvet i latterkrampe, og det som følger. Hvilken is kommer det til å bli solgt minst da sommeren 2020? Koronis. Beklager til Rosen. Bare si det. Dagens uttrykk. Det er å ha høy i spanderbuksa. Sammensatt uttrykk som overhovedet gir mening. Å ha høy i spanderbuksene. Den igjen, folkens, er jo ganske, ganske vanskelig. Her må det virkelig tenkes. Lykke til. God jakt.